Og nok en gang reiser jeg fra Tana bru i regnvær. Men hva gjør vel det når jeg har bukna karan på CD-spilleren? Landhandleri på venstre side her. Og her byr eieren Liv Simble på kaffe og deilig nystekt vaffel. Og veien videre fra Kongsfjord mot Berlevåg er jo trolsk. Med den disen hengende over disse helt spesielle fjellformasjonene. Her parkerer jeg bilen ved Villa Borealis, og i første etasje, Arctic Glassstudio. Og bak Danielas glasskunst ser du rådhuset. Og her treffer jeg disse to koselige damene som forteller meg litt om hva jeg bør se mens jeg er i Berlevåg. Jeg finner meg en plass på Berlevåg pensjonat og camping, og fra bobilvinduet ser jeg Hurtigruta kommer ut på kvelden. Og den kom tydeligvis landeveien. Dagen etter reiser jeg tilbake til Arctic Glassstudio og snakker med Daniela Salati, som forteller litt om livet i Berlevåg og glasskunsten sin. Og på Havnemuseet får jeg se en film om bygging av moloene som beskytter den indre havna mot havet. Og jeg får et innblikk i hvordan livet var i et værhardt fiskesamfunn som Berlevåg. Og før jeg reiser videre er jeg innom Velferden Café og nyter en spennende spansk potetrett. Med en smak av Spania i ganen reiser jeg videre mot Syltefjord. Ja, da reiser jeg fra Berlevåg. Og som vanlig til det stedet jeg skal opp til er det regnvær og grått. Og når jeg reiser fra så er det sånn som det er. Men bare noen minutter etter Berlevåg så kommer jeg til Kjølnes og blir veldig nysgjerrig på dette fyret, hva dette er for noe. Og det viser seg at her er det jo både kafé og pensjonat. Og jeg får meg til og med en tur opp i fyr for å se på utsikten. Og der borte ligger Berlevåg. Da drar jeg fra Kjølnes fyr etter en koselig prat med Ester Utsi, som driver denne plassen, fine plassen.
innover veien mot Syltefjord, så finner jeg en skilt til høyre, hvor det står Farmen. Og jeg blir nysgjerrig. Dette må jeg finne ut hva jeg er for noe. Og dette er Farmen. En låve for fest og moro. Dette er spesielt. Det er ingen akkurat nå, men det er en herlig musikk. Etter hvert får jeg en kaffe av Sandra Nikita, som er datteren til Lisa Katrin Pedersen, glasskunstneren som driver dette stedet, i enda en humpete gårdsvei, langt inn i Syltefjorden. Og snart er det cowboyfest her på farmen, og det er ventet masse besøk. Det skjønner jeg godt. Bak der ligger farmen, og her Syltefjord. Se på det her. Ah.